Leksjon 1. Løsning ved veikanten. Bytt dekk og fortsett turen, eventyr etter eventyr. Har du noen gang forestilt deg at en leilighet ville lære så mye? Veikantproblemer tester tålmodighet og praktisk dyktighet. Jeg lærte å holde meg rolig og følge systematiske skritt. Hvilket verktøy nådde du først? Jeg hentet reservehjulet, jekken og nøkkel fra bagasjerommet. Har du sjekket bilen for et trygt sted å jobbe? Jeg flyttet oss til skulderen og slo på farelysene. Aktiverte du parkeringsbremsen før du begynte? Det gjorde jeg, for å forhindre utilsiktet rulling mens vi jobba. Hvordan løsnet du lugmutterne i utgangspunktet? Jeg brukte jevn kraft og kryssede mønstre for å unngå stripping. Løftet du bilen først etter delvis løsna? Jeg gjorde det for å sikre stabilitet mens jeg forhindret hjulrotasjon. Ble jekken plassert under riktig knekkpunkt? Jeg lokaliserte det forsterkede jekkpunktet nær hjulbrønnen. Løftet du kjøretøyet bare høyt nok til å tømme dekket? Jeg løftet det forsiktig for å unngå overforlengelse og ustabilitet. Hvor raskt fjernet du det flate dekket? Jeg fjernet den med faste, jevne bevegelser for å beskytte piggene. Inspekterte du reserven før du monterte den? Jeg sjekket dekktrykket og så etter synlige skader. Var montering av reservehjulet greit eller vanskelig? Montering krevde forsiktig justering og jevnt trykk. Strammet du tapemutterne først? Jeg strammet hånden før jeg senket bilen for å sette i hjulet. Strammet du mutrene i et stjernemønster etterpå? Jeg strammet i et kryssmønster for å sikre jevn dreiemomentfordeling. Senket du kjøretøyet sakte og sjekket dreiemomentet på nytt? Jeg senket sakte og brukte skiftenøkkelen til å fullføre strammingen. Sikret du verktøyene og lagret leiligheten trygt? Jeg plasserte verktøyene i rommet deres og pakket leiligheten inn i en pose. Dokumenterte du stedet og klokkeslettet før du gjenopptok reisen? Jeg la merke til milmarkøren og tiden for poster og sikkerhet. Endret hendelsen din takknemlighet for beredskap? Det fremhevet verdien av kunnskap, verktøy og ro. Vil du bære et komplett nødsett fremover? Jeg vil inkludere et punkteringsreparasjonssett, reflekterende trekant og hansker. Tilbød lokalbefolkningen hjelp mens du jobbet i veikanten? En forbipasserende bilist stoppet og ga nyttige råd vennlig. Godtok du hjelp eller avslo høflig? Jeg tok imot et par andre hender når jeg ble tilbudt takknemlig. Brukte du øyeblikket til å øve på samtaleengelsk? Det gjorde jeg, stilte spørsmål og bekreftet terminologi høyt. Hjalp forklaringstrinn språkretensjonen din? Verbaliserende handlinger forsterket ordforråd og prosedyreverb. Var reserven tilstrekkelig for resten av turen? Det førte oss til nærmeste bensinstasjon for en profesjonell reparasjon. Vurderte du å bytte reservehjulet med et nytt dekk umiddelbart? Jeg sammenlignet kostnader og sikkerhet og valgte en permanent erstatning. Har den uventede pausen endret reiseplanene dine?
Det forkortet en dag, men la til en minneverdig opplevelse. Møtte du andre reisende mens du ventet i garasjen? Jeg møtte en familie som delte lokale ruteforslag og snacks. Beriket disse møtene reisen til tross for forsinkelsen? De skapte nye historier og vennlige forbindelser på veien. Dokumenterte du reparasjonsprosessen for fremtidig referanse? Jeg spilte inn notater og bilder for å veilede fremtidige veikanter. Vil du lære andre hvordan du bytter dekk nå? Jeg planlegger å demonstrere trinn for trinn i en fremtidig videoleksjon. Tror du slike praktiske leksjoner vil tiltrekke seere? Praktisk, autentisk innhold trekker engasjement og tillit fra publikum. Kan kontrovers oppstå fra sikkerhetsråd uten profesjonell sertifisering? Det kan være. Så klare ansvarsfraskrivelser og oppmuntring til å søke profesjonell hjelp er nødvendig. Vil du inkludere sikkerhetsadvarsler i noe instruksjonsinnhold? Jeg vil legge vekt på sikkerhetskontroller, lokale forskrifter, og når du skal ringe etter hjelp. Kan hendelser i veikanten gjøres om til lærbart, trendende innhold? Med ærlig historiefortelling, nyttige tips og respektfull innramming resonerer de ofte mye. Har opplevelsen endret tilliten din til soloreiser? Det økte selvtilliten min, og understreket verdien av forberedelser. Vil du sette sammen en sjekkliste for fremtidige bilturer? Jeg vil liste opp verktøy, kontaktnumre og enkle prosedyrepåminnelser. Bør reisende øve på dekkskift før en nødsituasjon? Øvelse i trygge omgivelser bygger kompetanse og reduserer panikk. Vil du anbefale å øve med en venn eller mentor? Å øve med en erfaren person akselererer læring og sikkerhet. Lærte du noen uventede kulturelle leksjoner fra veihjelpen? Jeg lærte at vennlighet på tvers av kulturer ofte dukker opp i uventede øyeblikk. Vil du integrere språkpraksis i praktiske ferdighetsverksteder? Å kombinere språk og praktiske ferdigheter skaper nyttige, minneverdige leksjoner. Bør verter oppfordre seerne til å forberede seg på vanlige reiseuhell? Forberedelse styrker reisende og reduserer den negative effekten av overraskelser. Utløste hendelsen debatt blant dine følgere om risiko og autonomi? Noen diskuterte om de skulle undervise i praktiske reparasjoner eller alltid ringe fagfolk. Hvordan formidlet du den kontroversen med publikum? Jeg ga balansert informasjon, klar sikkerhetsveiledning og inviterte ekspertkommentarer. Vil du invitere en biltekniker til å gjennomgå metoden din på kamera? Ekspertvalidering vil øke troverdigheten og redusere risikoen for feilinformasjon. Ble veikanten-leksjonen en av de mest viste opplastingene dine? Seertallet økte på grunn av den praktiske relevansen og autentiske fortellingen. Vil du fortsette å produsere innhold som blander eventyr med instruksjon? Jeg vil fortsette å kombinere virkelige opplevelser med klare, formelle forklaringer for elevene. Styrket dekkskiftet til slutt tilliten din til teamarbeid? Den bekreftet at rolig samarbeid og klare roller løser umiddelbare problemer effektivt.
Jeg vil planlegge fremtidige turer med større forberedelse, dokumentere praktiske ferdigheter og gå inn for respektfull, sikkerhetsfokusert læring. Leksjon 2. Presis baking og kjøkkendebatt. Hva er koketiden hvis den skal bakes på 375 grader? Den nødvendige tiden avhenger av oppskriften og porsjonsstørrelsen. Baker du en enkelt stor tallerken eller mange små ting? Mindre porsjoner avsluttes ofte raskere og krever nøye overvåking. Påvirker ovnstypen den nødvendige steketiden? Konveksjonsovner koker ofte raskere på grunn av sirkulerende luft. Bør jeg redusere tiden når jeg bruker en konveksjonsinnstilling? Reduser tiden eller senk temperaturen litt for å unngå overbaking. Påvirker forskjeller i pannemateriale varmeoverføringen? Mørke metallpanner absorberer varme og kan brune kanter raskere. Ville glass eller keramikk kreve tidsjusteringer? Glass og keramikk holder på varmen og kan trenge litt lengre tilberedning. Skal jeg forvarme ovnen helt før jeg legger fatet inni? Forvarming sikrer jevn temperatur og jevn tilberedning. Er det forsvarlig å bruke et ovnstermometer for nøyaktighet? Et ovnstermometer verifiserer sann indre temperatur og reduserer gjetninger. Hvordan påvirker høyden baking ved 375 grader? Høyere høyder kan kreve lengre tider og justerte væsker eller hevelse. Skal jeg telte fatet med folie for å forhindre overflødig bruning? Telling med folie beskytter overflater samtidig som interiøret blir ferdig. Når er det hensiktsmessig å rotere pannen under steking? Roter for jevn bruning hvis ovnen din har varme flekker eller ujevn oppvarming. Hvordan kan jeg teste ferdighet uten å stole utelukkende på tid? Bruk et spyd, tannpirker eller internt termometer for nøyaktig vurdering. Hvilken indre temperatur indikerer en trygt bakt velsmakende tallerken? Mange salte retter når sikkerhet på rundt 165 grader Fahrenheit. Hvilken intern temperatur signaliserer at en kake er ferdig? Kaker gjøres ofte når et spyd kommer rent ut og springer lett tilbake. Bør jeg ta hensyn til overføring av matlaging etter at jeg har fjernet fatet? Hvile gjør at den indre temperaturen stiger litt og juice kan sette seg. Hvor lenge skal en gryterett hvile før servering? En kort hvile på 5-10 minutter forbedrer tekstur og serveringskvalitet. Endrer tilstedeværelsen av fuktighet i oppskriften baketiden? Oppskrifter med høy fuktighet krever ofte lengre baking for å fordampe overflødig væske. Bør tette smørter stekes ved lavere temperatur lenger? Lavere temperaturer forhindrer brent eksteriør og tillater jevn innvendig matlaging. Er 375 grader egnet for steking av grønnsaker? Det fungerer bra for møre røtter, men høyere varme kan karamellisere og sprø mer. Ville steking før steking endre den nødvendige ovnstiden? Brenning gir smak og kan redusere tiden som trengs for endelig bruning. Hvordan påvirker sukkerinnholdet bruning ved 375 grader? Høyere sukkerinnhold fremmer raskere karamellisering og mørkere skorper. Skal jeg overvåke visuelt når timeren nærmer seg 0?
Visuelle signaler forhindrer overbaking og bevarer tiltenkt tekstur og farge. Er konveksjon og konvensjonelle bakinnstillinger utskiftbare i oppskrifter? De er ikke identiske. Konverteringer forbedrer resultatene og forhindrer overraskelser. Vil bruk av flere stativer endre steketiden? Flere stativer kan endre luftstrømmen. Vurder avstand og mulig rotasjon. Bør skjøre bakevarer plasseres i midten av ovnen? Senterplassering sikrer jevn varmeeksponering og skånsom baking. Kan steketider publisert i oppskrifter variere etter merke og forfatter? Ja, forfattere tester under spesifikke forhold, så tidene kan variere i praksis. Er det kontroversielt å insistere på en enkelt endelig steketid? Stiv insistering ignorerer variabler, erfarne bakere tilpasser seg forholdene. Kan publikums forventninger til skarphet kontra mykhet skape debatt? Innstillinger for tekstur utløser ofte livlige diskusjoner blant kokker og seere. Bør sikkerhet alltid ha forrang fremfor ideelt utseende? Matsikkerhet er avgjørende og trumfer estetiske bekymringer hver gang. Vil bruk av et øyeblikkelig lest termometer forbedre konsistensen? Termometre med øyeblikkelig lesing gir rask, pålitelig verifisering av ferdighet. Er visuelle signaler som boblende kanter pålitelige for gryteretter? Boblende og brunete kanter er gode indikasjoner, men bør bekreftes internt. Bør jeg redusere sukkerglasurtemperaturen for å unngå å brenne? Lavere ovnstemperaturer eller senere glasurpåføring forhindrer svie. Kan oppskriftskalering kreve proporsjonale tidsendringer? Større volumer trenger ofte lengre tid, mens mindre partier fullføres raskere. Er profesjonelle kjøkken mer avhengig av følelse enn tidtakere? Profesjonelle kombinerer timing med taktil og visuell vurdering for presisjon. Er det fare for å fjerne en tallerken for tidlig på grunn av utålmodighet? Å fjerne for tidlig gir underkokt interiør og kompromittert sikkerhet. Bør jeg holde detaljerte notater av tider og temperaturer for fremtidig referanse? Notatak skaper en personlig oppskrift som passer til ovnen og preferansene dine. Vil tilbakemeldinger fra seerne påvirke mine foretrukne tidspunkter? Seereksperimenter kan avsløre nyttige justeringer på tvers av forskjellig utstyr. Kan det å legge ut forskjellige timingtilnærminger være populært innhold? Sammenlignende tester tiltrekker engasjement og oppmuntrer publikums deltagelse. Er det etisk å presentere en metode som universelt korrekt på kamera? Å presentere alternativer og forklare variabler respekterer seerne og fremmer tillit. Vil dramatiske slow-motion-bilder av boblende overflater øke hypen? Filmpresentasjon kan øke appellen, men bør ikke villede om resultatene. Bør kontroversielle påstander om hemmelige snarveier unngås? Åpenhet om avveininger forhindrer skuffelse og bygger troverdighet. Vil demonstrasjon av termometerbruk utdanne og berolige elevene? Demonstrasjoner lærer teknikk og reduserer angst for timing. Bør jeg inkludere alternative temperaturer for delikate eller tette gjenstander? Å tilby alternativer gir seerne mulighet til å tilpasse oppskrifter til deres behov.
Vil visning av mislykkede forsøk og rettelser være verdifullt innhold? Ærlige feil lærer motstandskraft og praktiske feilsøkingsferdigheter. Kan seerne diskutere preferanse for skarpe kanter kontra fuktig interiør? Slike debatter er vanlige og gir drivstoff til engasjement og samfunnsdiskusjon. Bør jeg anbefale hviletider eksplisitt for hver oppskrift? Eksplisitte hvileinstruksjoner forbedrer tekstur og serveringskvalitet. Vil oppmuntrende eksperimenter med konveksjon, vifte eller bakinnstillinger være nyttige? Oppmuntring til eksperimentering bygger tillit og teknisk forståelse. Bør jeg advare seerne om åpningsfrekvens for ovnsdører? Hyppig døråpning reduserer ovnstemperaturen og forlenger steketiden. Vil et siste tips om bruk av tidtakere og termometre bli verdsatt? Praktiske verktøy og klare råd hjelper elevene med å replikere konsistente resultater. Jeg vil anbefale å sjekke med et øyeblikkelig lest termometer og justere tiden i henhold til pannestørrelse, ovnstype og visuelle signaler. Leksjon 3. Rådgivning om innovasjon i Forsvaret. En rådgiver for en militær leder må balansere innovasjon med etikk. Han vil bidra til å utvikle nye maskiner for operasjonell fordel. Hvilket ansvar følger med en slik rådgivende rolle? Ansvaret inkluderer å sikre overholdelse av folkeretten. Bør rådgiveren vurdere den humanitære effekten av teknologi? Humanitære konsekvenser må informere beslutninger om design og distribusjon. Vil teknologier med dobbel bruk komplisere etisk evaluering? Dobbelt brukspotensial krever streng risikovurdering og tilsyn. Bør åpenhet være en del av rådgivningsprosessen der det er mulig? Åpenhet fremmer offentlig tillit, men kan komme i konflikt med sikkerhetsbehov. Hvordan kan man forene hemmelighold med demokratisk ansvarlighet? Tilsynsorganer og klassifiserte orienteringer kan balansere sikkerhet og ansvarlighet. Er det en rolle for uavhengig etisk gjennomgang i militære prosjekter? Uavhengige vurderingspaneler gir eksterne perspektiver og moralske kontroller. Vil ingeniører og forskere kreve tydelig etisk veiledning? Klare retningslinjer hjelper tekniske team med å forutse sosiale implikasjoner. Bør juridisk rådgiver være involvert fra tidlige stadier? Tidlige juridiske innspill forhindrer brudd og kostbare redesign. Begrenser internasjonal humanitær lov visse våpentyper? Loven forbyr vilkårlige og umenneskelige krigføringsmetoder. Bør ikke-dødelige alternativer prioriteres når det er mulig? Ikke-dødelige alternativer kan oppnå mål samtidig som skader minimeres. Vil autonome systemer reise nye moralske og juridiske spørsmål? Autonomi utfordrer ansvarlighet og beslutningstaking i konflikt. Bør mennesket beholde meningsfull kontroll over dødelig kraft? Meningsfull menneskelig kontroll er fortsatt en allment godkjent beskyttelse. Kan maskinlæring introdusere uforutsigbar oppførsel i våpen? Uforutsigbarhet øker risikoen og krever forsiktig validering. Bør strenge testprotokoller være obligatoriske for nye systemer? Omfattende testing under realistiske forhold reduserer uforutsette feil.
Vil motstandere raskt ta i bruk lignende teknologier? Spredningsrisiko betyr at strategisk fordel kan være kortvarig. Bør interoperabilitet med allierte systemer veilede designvalg? Interoperabilitet forbedrer koalisjonens effektivitet og logistisk støtte. Vil innkjøpsåpenhet redusere korrupsjon og misbruk? Transparente anskaffelser og revisjoner avskrekker mislighold og avfall. Bør bærekraft og livssykluskostnader forme utstyrsvalg? Langsiktig vedlikehold og miljøpåvirkning påvirker driftsberedskapen. Kan etisk design inkludere minimering av sivile infrastrukturskader? Design som begrenser sideeffekter beskytter sivile og bevarer legitimiteten. Bør personvernproblemer tas opp når systemer samler inn data? Datastyring og minimering beskytter ikke-stridende personvern og rettigheter. Vil offentlig oppfatning påvirke politisk støtte til nye maskiner? Persepsjon former politikk. Negative synspunkter kan begrense programmer raskt. Bør rådgivere engasjere seg med sivilsamfunn og eksperter utenfor militæret? Inkluderende dialog utvider innsikt og forutser samfunnsbekymringer. Er moralske dilemmaer forsterket når liv står på spill? Høye innsatser krever økt moralsk granskning og prosessuelle garantier. Bør opplæring legge vekt på juridisk og etisk beslutningstaking for operatører? Opplæring legger inn normer og reduserer sannsynligheten for ulovlige handlinger. Vil klare engasjementsregler integreres med automatiserte funksjoner? Regler må være kompatible med systematferd og menneskelig tilsyn. Kan misbruk oppstå under press eller feilinformasjon? Stressende forhold øker risikoen for misbruk uten robuste sikkerhetstiltak. Bør feilsikker og grasiøs nedbrytning bygges inn i systemer? Feilsikre mekanismer forhindrer katastrofale feil og muliggjør gjenoppretting. Vil rød teaming og motstridende testing avsløre sårbarheter? Utfordrende systemer med realistiske trusler avslører svakheter tidlig. Bør beredskapsplaner adressere systemkompromittering eller fangst? Kontingenter beskytter sensitive teknologier og reduserer eskalering. Er eksportkontroll effektiv for å begrense spredning? Kontroller hjelper, men krever internasjonalt samarbeid og håndhevelse. Bør etiske rammer tilpasse seg etter hvert som teknologien utvikler seg? Kontinuerlig revisjon sikrer at rammer forblir relevante og strenge. Vil varslerbeskyttelse oppmuntre til rapportering av overgrep? Sterk beskyttelse muliggjør ansvarlighet og avskrekker feil oppførsel. Bør anskaffelser favorisere leverandører med etiske forpliktelser? Leverandørstandarder fremmer ansvarlig utvikling gjennom hele forsyningskjeden. Kan offentlig debatt om militær innovasjon bli polariserende? Debatter kan være omstridte, men er nødvendige for demokratisk tilsyn. Bør rådgivere utarbeide klare, bevisbaserte begrunnelser for prosjekter? Bevis og gjennomsiktig resonnement styrker politisk legitimitet. Vil simulering og modellering støtte etiske konsekvensprognoser? Modellering hjelper til med å forutsi resultater og informerer om bedre beslutninger. Finnes det aksepterte beregninger for måling av sivil skaderisiko?
Etablerte rammer estimerer skade, men krever kontekstspesifikk kalibrering. Bør internasjonale normer forfølges for å begrense destabiliserende systemer? Delte normer reduserer våpenkappløp og fremmer tilbakeholdenhet blant stater. Vil engasjement med allierte tilpasse etiske standarder regionalt? Koordinering med partnere harmoniserer tilnærminger og forhindrer smutthull. Bør investeringer i motstandskraft og ikke-kampevne fortsette? Motstandsinvesteringer reduserer sårbarheten og utfyller hard makt. Kan ikke-militær forskning gi 2 fordeler for sivilsamfunnet? Mange teknologier spinner ut til sivil bruk med brede fordeler. Bør offentlig kommunikasjon legge vekt på sikkerhetstiltak og sikkerhetstiltak alene? Kommunikasjon må være ærlig, ikke bare betryggende for å opprettholde troverdigheten. Vil kulturelle og institusjonelle skjevheter påvirke rådgivende vurderinger? Bevissthet om skjevhet er nødvendig for å unngå mangelfulle prioriteringer og blinde flekker. Bør insentivstrukturer belønne etisk etterlevelse i programmer? Insentiver tilpasser atferd effektivt med moralske og juridiske forpliktelser. Vil iterativ gjennomgang tilpasse programmer til nye bevis og normer? Iterasjon tillater korreksjon og kontinuerlig etisk justering. Bør karrierevurderinger inkludere etiske resultatmålinger? Etiske beregninger styrker institusjonelle verdier og langsiktig integritet. Vil samarbeid med folkerettseksperter styrke politikken? Juridisk ekspertise sikrer samsvar og hjelper til med å lage robuste normer. Kan kontroversielle prosjekter skade internasjonalt rykte hvis de blir feilhåndtert? Feilhåndtering kan ødelegge troverdigheten og invitere til sanksjoner eller tilbakeslag. Bør rådgivere dokumentere beslutningsgrunner for fremtidig ansvarlighet? Dokumentasjon bevarer åpenhet og hjelper retrospektiv evaluering. Vil uavhengige revisjoner være nyttige for langsiktig programtilsyn? Revisjoner gir upartisk vurdering og øker offentlig tillit. Bør investeringer i menneskelig kapital matche teknologiske ambisjoner? Dyktig personell er avgjørende for å drive, vedlikeholde og styre systemer på en ansvarlig måte. Vil etiske bortfall i utviklingen få strategiske konsekvenser? Etiske feil kan undergrave oppdrag og strategiske mål dypt. Bør utdanning i etikk og lov være obligatorisk for teknologer? Obligatorisk utdanning fremmer ansvarlig innovasjon og informerte valg. Vil kontroverser rundt visse maskiner stimulere internasjonal dialog? Kontrovers kan katalysere traktater og samarbeidsstyring hvis de kanaliseres konstruktivt. Bør rådgivere prioritere deskaleringsevner og defensiv bruk? Prioritering av defensive og deeskalerende funksjoner reduserer eskaleringsrisikoen. Vil streng offentlig debatt bidra til å sette legitime grenser for militærteknologi? Åpen debatt definerer akseptable grenser og forbedrer demokratisk kontroll. Bør rådgiveren anbefale en trinnvis, nøye overvåket utrulling? Trinnvis distribusjon med overvåking tillater evaluering og kurskorrigering. Vil lederen ta ansvar for både innovasjon og dens konsekvenser?
Ledelse må akseptere ansvarlighet for beslutninger og deres moralske utfall. Jeg vil gi råd om forsiktighet, insistere på juridiske og etiske garantier, og støtte ansvarlig teknologisk fremgang. Leksjon 4. Drosjeavgangsdialogen. Utmerke, la oss nå ta sekkene våre og dra ut for å ta drosjen. Er du sikker på at sjåføren vil finne oss lett? Jeg vil bekrefte hentestedet og dele presise koordinater. Vil du også sjekke drosjelisens og identifikasjon? Bekreftelse av legitimasjon reduserer risikoen for forfalskede tjenester. Bør vi bekrefte estimert pris før vi går inn? Bekreftelse av billetten forhindrer misforståelser og overraskelser. Vil du spørre om sjåføren godtar kort eller bare kontanter? Å vite betalingsalternativer hjelper deg med å unngå problemer i siste øyeblikk. Skal vi sørge for at måleren kjører etter avgang? En løpemåler gir en gjennomsiktig oversikt over reisen. Vil du notere drosjeselskapet og kjøretøynummeret for sikkerhets skyld? Registrering av disse detaljene forbedrer ansvarligheten hvis det oppstår problemer. Bør vi sammenligne ride-hailing-apper for pris og pålitelighet? Sammenligning av alternativer gir ofte den beste balansen mellom kostnad og tillit. Vil du angi den nøyaktige destinasjonen for å unngå omveier? Tydelige anvisninger forhindrer unødvendige omveier og tidstap. Bør vi dele vår live-plassering med en pålitelig kontakt? Å dele ruten vår øker sikkerheten og tryggheten. Vil du be om en rolig tur eller tillate samtale med sjåføren? Vi bør spørre høflig om sjåførens preferanse for samtale. Bør vi unngå å diskutere sensitive personlige emner høyt? Å unngå personlige opplysninger bevarer personvernet og reduserer risikoen. Vil du bekrefte tilgjengeligheten av barnesete eller boostersete om nødvendig? Sikkerhetssetene må sjekkes på forhånd for familier som reiser med barn. Skal vi sørge for at bagasjen er sikret i bagasjerommet? Sikret bagasje forhindrer tap og beskytter eiendeler under transport. Vil du tipse i henhold til lokale skikker og rettferdighet? Tipping skal gjenspeile tjenestekvalitet og lokale normer respektfullt. Bør vi be om kvittering for bedrifts- eller refusjonsformål? En kvittering dokumenterer utgiften og støtter senere regnskap. Vil du planlegge alternative ruter i tilfelle tung trafikk? Alternative ruter sparer tid og reduserer stress når overbelastning oppstår. Bør vi være oppmerksom på rushtid og spesiell begivenhetstrafikk? Bevissthet om lokale tidsplaner bidrar til å unngå toppforsinkelser og overraskelser. Vil du bekrefte estimert ankomsttid og buffer for forsinkelser? Estimering av ankomst med buffertid unngår tapte avtaler. Bør vi være på vakt for mistenkelig aktivitet i nærheten av hentepunkter? Årvåkenhet i offentlige rom minimerer sårbarhet og bevarer sikkerheten. Vil du be sjåføren bekrefte ruten før du starter? Rutebekreftelse fremmer delte forventninger og reduserer feil. Bør vi unngå å vise verdisaker når vi går ombord? Å skjule verdisaker reduserer fristelsen og risikoen for tyveri. Vil du observere førerens oppførsel for tegn på svekkelse? Å legge merke til svekkelse tidlig lar oss avvise reiser for sikkerhets skyld.
Bør vi høflig nekte å reise hvis sjåføren virker utrygg? Å avvise en tur under usikre forhold er forsvarlig og berettiget. Vil du be om stopp hvis vi trenger å justere bagasjen eller forberede betalingen? Å be om et kort stopp unngår fumling og ubehagelighet under transitt. Bør vi holde enkel tilgang til identifikasjon og billetter? Tilgjengelige dokumenter gir raskere verifisering og reduserer stress ved sjekkpunkter. Vil du bekrefte det beste avleveringspunktet nær vår endelige destinasjon? Et presist avleveringssted forbedrer bekvemmeligheten og timingen. Bør vi legge merke til lokale drosjeregler som kan avvike fra hjemmet? Å forstå lokale regler forhindrer utilsiktede overtredelser og bøter. Vil du se etter flerspråklig støtte eller oversettelsesfunksjoner i apper? Oversettelsesverktøy gjør kommunikasjonen jevnere i ukjente regioner. Bør vi registrere korte notater om sjåføren hvis turen er eksepsjonell eller dårlig? Registrering av tilbakemeldinger bidrar til å forbedre tjenestekvaliteten og beskytte fremtidige reisende. Vil du vurdere å dele nyttige sikkerhetstips med andre reisende på nettet? Deling av ansvarlige råd fremmer samfunnsbevissthet og beredskap. Bør vi planlegge for tips og betaling i både lokal valuta og kort backup? Dobbel betalingsberedskap løser uventede kontanter eller kortproblemer på en enkel måte. Vil du respektere sjåførens preferanser angående stopp og omveier? Respektfull forhandling balanserer våre behov med sjåførtid og ruter. Bør vi unngå konfrontasjoner og i stedet rapportere problemer til myndigheter eller plattformer? Rapportering av formelle problemer bevarer sikkerheten og dokumenterer hendelser riktig. Vil du sjekke renselighet og vedlikehold i kjøretøyet før du starter? Rene, godt vedlikeholdte kjøretøy indikerer profesjonelle standarder og sikkerhet. Bør vi holde en høflig tone selv når vi forhandler om priser eller serviceproblemer? Høflighet øker sjansen for samarbeidende løsning og reduserer konflikt. Vil du bekrefte de endelige kostnadene før du forlater kjøretøyet? Endelig bekreftelse forhindrer tvister og sikrer tilfredsstillende avslutning. Bør vi anerkjenne utmerket service med en positiv anmeldelse når det er fortjent? Positive anmeldelser belønner gode sjåfører og veileder andre passasjerer mot kvalitetsservice. Vil vi være oppmerksomme på lokale taxisvindelmønstre og vanlige advarsler? Bevissthet om lokal svindel reduserer sannsynligheten for å bli offer for svindel. Bør vi bare ta imot hjelp med poser fra sjåføren hvis vi stoler på dem? Å akseptere hjelp bør være basert på observert profesjonalitet og komfortnivå. Vil du forberede deg på å gå raskt og trygt når vi kommer til stoppet? Raske, forsiktige utganger forhindrer utilsiktet tap og sikrer jevne overganger. Bør vi ta med et lite nødsett for uventede forsinkelser under transitt? Et kompakt sett støtter komfort og løser mindre ulemper mens du reiser. Vil vi utveksle høflige hilsener og farvel med sjåføren? Høflig samhandling fremmer velvilje og setter en positiv tone for turen. Bør vi forbli fleksible hvis mindre rutejusteringer forbedrer effektiviteten? Fleksibilitet kan redusere tid og stress når endringer er rimelige. Vil vi bekrefte hentedetaljer for returreisen på forhånd? Forhåndsarrangering av returtransport reduserer usikkerhet og rushhet i siste øyeblikk.
Bør vi dokumentere tapte gjenstander umiddelbart med drosjeselskapet? Umiddelbar rapportering øker sjansen for å gjenopprette tapte eiendeler. Vil vi respektere lokale kulturelle normer om personlig plass og samtale med sjåfører? Å respektere normer unngår vanskeligheter og fremmer gjensidig respekt. Bør vi også vurdere rideshare-pooling bare hvis det ikke går ut over sikkerheten? Samling kan være økonomisk, men må ikke ofre privatliv eller sikkerhet. Vil vi planlegge ekstra tid når vi reiser under festivaler eller helligdager? Festivalreiser krever større tidsbuffere og logistisk planlegging. Bør vi oppfordre andre til å planlegge taxihenting med sikkerhet i tankene? Å fremme bevisst planlegging forbedrer kollektiv reisesikkerhet og opplevelse. Vil vi holde oss rolige og høflige hvis det oppstår mindre problemer under turen? Rolighet muliggjør tydelig problemløsning og bevarer respektfull interaksjon. Bør vi avhøre kort etter ankomst for å notere eventuelle oppfølgingsoppgaver? En kort debrief fanger opp alle nødvendige handlinger som kvitteringer eller tilbakemeldinger. Vil vi feire en jevn tur når alt går bra? Å anerkjenne jevn reise fremmer takknemlighet og takknemlighet for reisen.